Hvor langt hadde vi kommet sist gang? Jeg tror vi har kommet helt på slutten av kapittel 6. Side 156, ja. Jeg vil bare ta litt repetisjon og starte på side 153. Side 153, jeg kom til med et eksempel. Skal vi se. Eksempelet på side 153. Eksempel, side 153. Jeg skal bare rekapitulere det litt. Skal vi starte? Vi rekapitulerer det litt, der vi på side 153 skal finne. Oppgaven her var å finne korrelasjonskoeffisienten mellom x og y. Og la oss se hva x og y var for noe. Hvis vi ser hva x og y var for noe. Skal vi se her. Dere trenger ikke slå opp her nå, jeg kan bare gjøre det for dere. X-en, det var altså kursen, altså verdien da, på aksjen en gitt dag. Skal vi ta en veldig sånn kort versjon da, og skrive bare pris, eller verdi, eller kurs. Altså verdien på aksje. For dette var et aksjeeksempel. Og y-en, det var altså antall aksjer som omsettes den gitte dagen. Antall aksjer som omsettes. Og dette her har jeg sagt til dere før, og det er veldig viktig å huske på. Når vi har to stokastiske variabler i for eksempel, men ikke nødvendigvis, for eksempel i økonomisk sammenheng, der den ene aksjen, i det eksempelet her da, ene variabelen, er verdien på aksjen, og den andre stokastiske variabelen er antall aksjer som omsettes for en gitt dag. Da er det veldig relevant i økonomiske sammenhenger å spørre, er noe sammenheng mellom pris og antall aksjer som er omsatt. Og vi som statistikere kan svare mer enn bare ja og nei på det spørsmålet. Vi kan si noe kvantitativt. Og det er det en korrelasjonskoeffisient kan hjelpe oss med i sånne sammenhenger. Som sagt, det her er korrelasjonskoeffisient. KF, og hva er korrelasjonskoeffisient et mål på? Ja, det er godt sagt, og jeg skal si det høyt så alle hører det. Korrelasjonskoeffisienten er et mål på sammenhengen mellom de stokastiske variablene x og y. Det var et veldig godt svar. Vi kan faktisk også være hakket mer presis og si at korrelasjonskoeffisienten gir tilbakemelding på et mål på hvilken grad av lineær sammenheng det er mellom x og y. Så la oss skrive det. Som sagt, jeg er på side 153, så der kan vi gjerne skrive inn litt. Korrelasjonskoeffisient. Et mål på lineær korrelasjon, eller sammenhengende om du vil, mellom de stokastiske variablene x og y. Så hvis dere blir ansatt i Oslo Børs, eller Nasdaq, eller Dow Jones, eller hvor det skal være, og jobber der, og skal finne sammenhengen mellom
aksjekurs og hvor mye som omsettes av en aksjen I en gitt dag, så kan blant annet korrelasjonskoeffisient være et nyttig størrelse for å kvantifisere I hvor stor grad det sammenheng mellom disse to. Så det, nå vil jeg bare skrive opp det vi fant forrige gang, for vi gidder ikke gjøre alle detaljene. Det overlater litt til øvingsoppgavene og det vi gjorde før. Nemlig vi fant tidligere at variansen til x det var lik 600 og variansen til y det skrev jeg på følgende måte det var et stort tall 20.000 I andre For når vi har variansen, la oss si at vi vil finne standardavviket. Hva det standardavviket til x? Hva den generelle formelen først? Bra. Standardavviket lik kvadratrota av variansen til x. Det her har jeg faktisk ikke. Det noen som kan ta en kalkus og regne det ut? 24,40. En strek foran, en strek bak. Noen som kan fortelle meg hva standardavviket til y uten å regne? Ja, det helt rett. 20.000. Bra. Altså sigma til y, men likevel så vil jeg at dere skal gjøre det ene mellomleddet. Jeg har mast mye på at jeg vil ikke at dere skriver inn tall pang med en gang, selv om dere kanskje ser svaret med en gang. Ha minst ett mellomregning for å vise hvilken formel du bruker. Og I denne sammenheng så bruker jeg denne formelen. Og det kvadratrotet av 20.000 I andre. Og kvadratrotet, hva det samme som? Helt rett, som det ble sagt I salen, kvadratrota det samme som oppbøyd I en halv. Vi fant også den svake egenskapen mellom to stokastiske variabler. Kovariansen. Og hva var kovariansen for akkurat det aksjeeksempelet vårt her? Noen som husker det? Ja, det stemmer. Det minus 200. 1000. Kan skrive på om vi vil. Jeg skriver det bare I anførselstegna. Hva var den sterke egenskapen mellom to stokastiske variabler? Ja, uavhengighet. Altså, du uavhengig, så du verdensmester. Og hvis du verdensmester, så det automatisk også Norges mester. Målet
på linjær sammenheng mellom de to stokastiske variablene x og y er korrelasjonskoeffisienten, og det er per definisjon gitt ved. Skjønner du om det står på prosjektøren og står kanskje i kompaniet deres? Prøv å tenke dere om hvorfor det delt på noe. Hva var argumentet for at vi måtte dele på noe? Vi måtte dele på noe. Hvorfor gjorde vi det? Blant annet for å få bort den benevningen, det var en ene grunn for at vi måtte dele på noe. For at vi per definisjon ville dele på noe i korrelasjonskoeffisient sammenheng, var en argument at da blir det uten benevning. Det kansellerer vil vi snart se. Så det helt riktig. Det var det ene. Det andre var... Hva slags verdier har korrelasjonskoeffisienten? Den ligger mellom minus 1 og 1. Så da har vi kontroll på hvor ting ligger den. Bra. Så det betyr at hvis vi tar korrelasjonskoeffisienten sånn, og så deler vi på det som naturlig å sammenligne med, som standardavviket til den ene, gange standardavviket til den andre. Og nå, og først nå, men ikke før. Kan vi sette inn tall? Hva skal stå i toppetasjen? Minus 200 000 nok. Og her skal det stå 24,49 kvadratrot av nok gange 20 000 kvadratrot av nok. Noen som ser hva vi kan gjøre nå? Si det høyt. Benevninga kansellerer. For der kvadratrot, gange kvadratrot, det blir... Nok gange kvadratrot, det var samme som nok i en halv, gange nok i en halv. Så hvis vi gjør det enda enklere, for at det norske kroner betyr ikke så veldig mye. Hvis vi gjør det enda enklere, så gjør vi det sånn. I første... I andre. Kjøper dere den? Og hva et eller annet oppe de andre gange det samme tingen oppe de en halv? Ja, det det samme som i en gange en halv pluss en halv. Ingen benevning. Og når vi setter inn tall her, så får vi minus derifra, 0,41. To strek foran og to strek bak. Og da spør jeg spørsmålet. Om vi har gjort nøyaktig samme oppgaver, men vi har jobbet i stedet for, på Nasdaq, der alt foregår i dollar, hvilket tall hadde vi fått der da for korrelasjonskoeffisienten? Det samme, nemlig minus 0,41. Uansett om vi bruker dollar, yen, kroner eller pund. Uavhengig av benevning. Og ikke nok med det. 0,41, det sier oss ganske mye.
Og det vi kan si, selv om det ikke er så veldig offisielt, da, da at det en negativ korrelasjon mellom X og Y, det det ene. Men det uoffisielle skal til å si, det at det 41% grad av linjær sammenheng mellom den stokastiske variabelen X og Y. Det ikke så enkelt å si utifra det tallet der. Dette stort, eller det lite? I have no idea whatsoever. Det der derimot, det sier meg at det 41% grad av, litt løselig sagt da, 41% grad av negativ linjær sammenheng mellom de stokastiske variablene X og Y. Og for å virkelig sette det i den sammenheng som vi ser på, det 41% grad av linjær sammenheng mellom pris på aksjen og antall aksjer som omsettes en gitt dag. Et spørsmål. Ja, og det spørsmålet var så bra at jeg har lyst til å gjenta. Hvis du har euro der, og du har yen der nå, eller dollar der, det må være samme. Det nødt til. For du kan bare stryke nok mot nok. Så du må ha enten bare dollar, og da må du ha dollar overalt. Eller bare pund, og da må du ha pund overalt. Eller kroner. Men det helt riktig. Når du først har bestemt deg for en valuta, så må du beholde den valutaen. Du kan ikke mikse forskjellige valutaer, for da blir det bare rot. Det et bra spørsmål. Flere spørsmål knyttet til det her med korrelasjonskoeffisient. Noen som husker det ordet vi brukte for korrelasjonskoeffisienten? Normalisert. Noen som husker at korrelasjonskoeffisienten ro er normalisert, hva det betyr? Noen ikke. Noen som har lyst til å prøve seg på å formulere det? Hva betyr da at en korrelasjonskoeffisient normalisert? Ja, det helt rett, og det som ble sagt, det betyr at den har en begrenset verdi. Det helt riktig. Den behøver ikke være mellom minus 1 og 1, men korrelasjonskoeffisienten det. En sannsynlighet, den normalisert. Hva den normalisert til? En vanlig sannsynlighetsfordeling? Ja, riktig, den ligger mellom 0 og 1. Så en sannsynlighetsfordeling, en sannsynlighet kan maks være 1 og minimum 0. Så en sannsynlighet, den normalisert til mellom 0 og 1. For det, det er ikke meningen å snakke om negativ sannsynlighet, det ingenting som heter. Men det går an å snakke om negativ korrelasjon. Og den normalisert til et annet område. Nemlig minus 1 og 1, akkurat sånn som du sier, det helt rett. Ok. La oss nå gå på side 155 og formulere en setning. Nå jeg på side 155 i kompendiet, og det litt repetisjon det her, men jeg synes det så viktig. At hvis man på oss, nå skriver vi ikke opp la x og y være stokastiske variabler, for det litt underforstått her. Men vi ser på sammenhengen mellom varians og
kovarians. Og den sier det at hvis vi har variansen til en summen av to stokastiske variabler, så er det det samme som A I andre ganger variansen til en ene pluss B I andre ganger variansen til en andre pluss 2 ganger ABT kovariansen mellom de to stokastiske variablene. Jeg har lyst til å skrive den her på en litt alternativ måte. Følg nøye med nå. Og jeg håper at mange av dere har gjort øving 4, for den relatert litt til øving 4, og da greier vi å kjenne oss igjen litt. Hvis vi har variansen til x1 pluss x2, hva variansen til summen av x1 og x2? Søren, går det for at det X1 og X2 ikke samme som X og Y. Eller? Det går det. Det har du helt rett I. Men det står ikke noe tall foran her. Hva slags tal det som står her da underforstått? Ja, det helt rett det. Så står det en ener om du vil. Og en ener der. Så da kan dere diktere med hva er variansen mellom hva er variansen til summen av disse stokastiske variabler x1 pluss x2. Det lik? Ja, helt rett. En I andre gange. X. Ja. Pluss. Ja, gange. Ja, bra. Variansen til x2 pluss. Ja, 2 ganger 1 ganger 1 ganger. X1, X2. Dette samme tingen. Akkurat samme setninger. Bare til å bruke forskjellige navn. I dette tilfellet, hva Arne I dette tilfellet? Stemmer, det en. Hva Bjørnar I dette tilfellet? Det også en, det helt rett. Så hvis det hadde stått 7 her, hvordan påvirkninger har det hatt på høyre siden? Da har det stått 7 I andre der, ja. Det helt rett. Og så har det stått en 7-tall der. Det helt rett. Det helt rett. Når gjelder disse setningene her, hva forutsetningen for denne setningen her, eller gjelder den alltid? Her setningen formulert, hvis vi ser på tavla nå, på prosjektøren. Har den setningen her noen forutsetning, eller gjelder den setningen her generelt? Ja, helt rett det.
Det står ikke noe om hvis det oppfylt så. Gjelder alltid dette her. La oss formulere en setning til, som bare en, hvis vi kaller den her generell varians da. Eller generell kovarians, om du vil. Generell kovarians setning. Altså hvis vi bare kaller den generell da. Hvorfor tror dere jeg har kalt den setningen der? Hvorfor tror dere det lurt og hensiktsmessig å kalle den der setningen for generell? Jeg tror det var helt rett det som ble sagt, men jeg hørte det ikke. Ja, for det gjelder alltid. Det kan vi i hvert fall ha som huskeregel, selv om det ikke alltid er sånn at når du ser ordet generelt, så gjelder det alltid. Men, skal jeg si litt tullete sagt, veldig ofte så er det sånn. Den gjelder alltid. Så skriver vi opp den setningen der, så gjør vi i hvert fall ikke noe galt. Man kan være vanskelig å regne ut generelt, men vi gjør i hvert fall ikke noe galt i den forstand at den gjelder alltid. Men la oss se på et spesialtilfelle nå av denne setningen. Setning. Og det er når den kaller den generelle, hva skal vi kalle den setningen her da? Bra, spesielle. Nå ser dere hvordan vi tenker. Ser dere strukturen i hvordan vi bygger opp en teori? Jeg tror dere begynner å skjønne det, og jeg synes det er kjempebra. Her ser vi hvordan det ene var generelle, og så har vi spesialtilfeller. Og så ser vi hvordan vi har, om vi har det ene, så får vi også det andre i noen sammenhenger. Sånne relasjoner er viktig å se. Generelle. Spesielle. Spesielle kovar-setning. Om vi kan kalle det det. Nemlig at dersom men denne har en forutsetning. Nå jeg på side 156. Side 156 i kompendiet. Dersom X og Y er ukorrelert. Dersom. Hva kan vi si om denne setningen da? Vil den forenkle seg og bli til noe litt mindre komplisert? Bare stryker vi den da. Det er fryktelig greit. Dersom, da. Er variansen til en sum av to stokastiske variabler. Det er bare da summen av variansen til den ene pluss variansen til den andre. Dette var oppgave 5 i øving 4 som vi nå holder på med. Der skulle vi se på
den stokastiske variabeln y, og den y-en, den ser sånn ut. Det er summen av ventetida, eller tømmetida om du vil da, for trailer 1 pluss trailer 2 pluss trailer 3. Og vi skal finne variansen til y. Og vi skal finne variansen til ikke bare når vi har to sånne, men faktisk tre sånne stokastiske variabler. Går det da? Ja, det går. Men så det en ting til. Hva er det vi antar i oppgaven? Ja, kanonbra, og det skal jeg si så høyt at alle hører det. Vi antar at det uavhengighet mellom tømmetida til en trailer og en annen trailer. Altså, om du bruker lang tid å tømme en trailer, så betyr det ikke at du nødt til å bruke lang tid på den neste traileren som står i kø og venter på å bli tømt. Det har ikke noe med hverandre å gjøre. Per antakelse, og det er jo en rimelig antakelse, jeg er ikke enig. Så vi har antatt uavhengighet mellom trailerene, som betyr altså at de tilhørende stokastiske variablene er uavhengige. Og uavhengighet, var det en sterke eller en svake? Det var en sterke. Så ukorrelert den her, det er hva for noe? Det er en svak. Så det kan vi gjerne skrive da, spesifikt i kompendiet vårt. For dem av dere som ikke har gjort det, så gå inn i kompendiet og skriv det på side 156. Gå inn på side 156 og skriv her på ligning 670. Du kan skrive her svak egenskap. Svak egenskap. Man sier at vi vet at den sterke betingelsen eller egenskapen er oppfylt. Hva kan vi si da om korrelasjon? Er de da ukorrelert? Når de er uavhengige, er de da også ukorrelert? Ja. Så hvis vi skriver det her nå, kan skrive det her, det bare lite sånn vindu vi trenger. Skriver her, øving 4. Øving 4, uavhengig. Og så skriver her sterk. Hvis du er verdensmester, så er du også norgesmester. Vi antar at lastebilene er uavhengige. Vi antar den sterke antakelsen. De er uavhengige. Og siden de er uavhengige, da må de selvfølgelig også være ukorrelert. Og det at de er ukorrelert, betyr jo at kovariansen er null. Og når kovariansen er null, så forsvinner hele leddet der, det er jo lik null. Og vi står igjen bare med denne. Bare en gang til, for det er litt viktig. Per antakelse så er det uavhengig, trailerene. Vi antar den sterke antakelsen. Ok, når de er uavhengige, da vet vi også automatisk at de er ukorrelert. For er de verdensmester, så er du også norgesmester. Og det at du er norgesmester eller ukorrelert, det betyr matematisk sett dette. Og det at kovariansen er null,
Da den borte. Og vi står igjen bare med dette. Kjøper dere den? Så når vi i oppgaven skulle ikke finne variansene og sånn her da. Her ser du i oppgaven. Oppgave David. Hva variansen til ventetiden? Det y. Og y var x1 pluss x2 pluss en x3 da. Så det blir den pluss den, men den er uavhengig, så glem den. La meg illustrere. Har dere spørsmål knyttet til det der forresten? Verdensmester, Norgesmester, sterk og svak, korrelasjon, ukorrelert, uavhengig. Har dere spørsmål til dette? Gjør øving 4, regn den godt, og kom på øvingstimen i morgen, så skal jeg hjelpe dere. La meg illustrere litt grann hva som menes med samvariasjon mellom x og y. Prøv å få et fysisk bilde på det. Hvis x og y samvarierer, så betyr det at han lille gutten der og han store mannen, de varierer hendene sine opp og ned i takt. Så de varierer hendene sine i takt, slik at hvis den ene har opp, så har den andre opp. Hva slags korrelasjon har vi da? Negativ eller positiv? Da har vi positiv, ja. For da betyr det at når den ene er stor, så blir andre går opp, så går den andre også opp. Og hva betyr den negativ korrelasjon da? Når den ene går opp, så går den andre ned. Da har vi motfase, kan du si, også i fysikken da. Altså, de går motsatt vei. Da har vi motsamsvar, om du vil. Negativ korrelasjon. Men hvis den ene ikke har noe med hverandre å gjøre, da bare skifter den akkurat sånn som den vil, uten at det er noe samvariasjon, noe samsvar mellom dem. Da er det ukorrelert, da blir det bare et kaos. Så litt tullete sagt, så ukorrelert betyr bare kaos. Da skjer det bare, gjør dem akkurat det han vil. Jeg foreslår at vi tar oss en pause.